ikke, men vi kan jo rope det. Som innfødt nedre erkeværing, så synes jeg vi måtte gjøre noe med den brua vår. Ja. Og det, så kom jeg plutselig på en idé at vi kunne lyssette alle de vertikale søylene ovenfra og ned. Og trodde det ville gi en bedre effekt, så vi har jobbet en del med dette her. Og nå har vi endelig fått prøvd det, og nå ser vi at det funker. Ja. Og da er meningen at vi skal koble dette her opp imot det andre anlegget, sånn at det skal fungere sånn at vi får løpende streker som løper bortover brua når bilene kjører frem og tilbake. Ja, for dette er med de bevegelsessensorene som er. Ja, vi skal koble det på det andre anlegget, og det kan kjøres lysshow der. Det kan, da vil også de lampene fungere i samarbeid med det andre. Men for å få til dette her, så trenger vi en del penger. Ja. Stipulert til... Vi har sagt 550 000, men så fikk vi en ekstra kostnad i forbindelse med å flytte de lampene som er på gangbroa. De må vi flytte på et høyere nivå opp på midtstammen. Og det, den kostnaden så vi ikke før nå. Så det blir noe ekstra der, men vi satser på å få leverandøren Fagerud. Det har vært veldig velvillig, de som leverer armaturene. De blir produsert i Italia. Og dem... Vi håper at de skal gjøre dette her uten så mye gevinst, og det, for dem synes det også er leit, Fagerhult, som gjør han det. Det er en initiativ på at du kommer nå til å sende ut en brev til næringslivet i Mjøndalen, ja. Eller Nedre Eiker, det. Og være med og sponsere dette her. Det gjør jeg. Jeg regner med at du har stor tro på at du skal greie dette her. Ja, jeg vil gå på med brask og bram for å få det til, og da håper jeg bare jeg får folk med meg. Hvis du tenker i Nedre Eiker, så er det 23.188 innbyggere, og da snakker vi bare noen og 20 kroner på hver, hvis du tenker den veien, men det er jo smått og stort da, men jeg håper å få med næringslivet, for jeg mener dette her vil bli en sånn sak som setter Mjøndalen enda mer, eller Nedre Eiker mer på kartet. Det er gærent å si Mjøndalen, for vi har Krokstadelva også, selvfølgelig, så vi har begge sider. Men, og jeg tror at her vil det bli sånn at når de kjører til fjells, eller hvor de kjører en, så sitter barna i baksettet og så sier de, der er den brua som lyser. Ja, men kjempefint, takk skal du ha. En brukprosjekt, et lysprosjekt som kunne fått en bedre start og slutt. Det ser jo som initiativet her skal kunne gjøre det noe bedre. Ja. Hva er din kommentar her? Jeg synes det er helt fantastisk hvis Hamre klarer å få til dette her. Vi ser jo det nå at det, med litt flere lamper lagt til, så vil dette her bli en helt annen opplevelse. Spesielt for de som kjører forbi da. Mm. For da vil du få den utvendige avstandseffekten som vi har etterlyst. Fordi sånn som det er nå, eller har vært til nå, så må ikke dette være veldig vellykka. Hvordan ligger det prosjektet? Har du fått noen erstatning? Nei, det har vi ikke, og det kommer vi ikke til å få heller. Det blir nok vanskelig, og det har jo vært mye frem og tilbake i forhold til det prosjektet, men i forhold til avstandsvirkningen og forventningen til den, så klarer vi ikke å få noen erstatning i forhold til det. Det her er det jo snakk om forventninger og hva man har ment og trodd at man skulle få også. Mm. Så, men det er jo ingen tvil om at med flere lamper så vil jo den effekten bli mye sterkere. Ja. Og således oppleves helt annerledes. Mm. Det blir fint til slutt da. Vi håper det. Ja. Har du tro på at næringslivet stiller opp? Jeg har tro på Bjørn. Jeg tror på Bjørn. Det har jeg. Ja. Tror han kan få til mye. Og kommunen har ikke intensjoner eller mulighet til å stille opp noe mer, eller? Nei, det er ikke mer kommunale kroner til det her. Så det må bli en sånn, et sånt initiativ hvis det skal bli flere lamper. Ja, ja, for det er jo kanskje 660 000. 650 000, ja. Ja, anslagsvis. Så det er jo en del penger som skal hentes inn. Ja, men det er ikke en uoverkommelig sum, det tror jeg ikke. Ja. Så hvis han får med seg mange, så burde det absolutt vært mulig. Ja.
Ja, men kjempebra. Da får vi et landemerke. Ja. Da skal vi lykke til.